Uansett, takk for invitasjonen. Det er hyggelig å bli spurt om å komme hit. Og så synes jeg at det temaet var utfordrende. Det å snakke om kvalitet i behandling av rusmiddelmisbrukere. Det er sikkert på tide at vi gjør mer. Samtidig så er det alle snakker om kvalitet for tida. Og det er litt sånn, ja, hva snakker vi egentlig om? Hva er kvalitet? På hvilke nivåer snakker vi om kvalitet? Og hva innebærer det for hvem? Jeg tror ikke jeg kommer til å gi alle svarene på det i dag. Men jeg kan i hvert fall si noe om hvordan Tyrli jobber, og hvordan vi prøver å utvikle og forbedre kvaliteten på det tilbudet vi gir. Ja, innledningsvis, det er sikkert ikke alle som kjenner Tyrli like godt, så jeg tenkte bare jeg kunne si litt grann om hvem vi er. Her er det bare noen bilder fra de ulike enhetene våre. Se om jeg trykker på det. Dette er Tyrli som det ser ut i dag. Med disse ulike enhetene. Vi har Frankmotunet, Tyrli Kampen og Tyrlitunet som en del av Tyrli Mestnerli, som er de store behandlingsfellesskapene våre. Det er plass til mellom 20 og 30 på hvert sted. Stifinneren er en egen avdeling i Oslo fengsel, som vi Tyrli og Oslo fengsel driver sammen. Veldig mange av de som kommer inn på Stifinneren kommer videre til de andre enhetene i Tyrli etterpå. De som er med blått her, det er de enhetene som driver mest med oppfølging, ettervern. Mørkeblått er veldig merke. Tyrlihaugen, som er en del av Tyrli Mestnerli, som er et sted hvor de som har vært elever i Tyrli kan få bo over lang tid, mange år. Vi driver et eget klatresenter i Lillehammer som de kan jobbe på, eller de går på skole eller gjør andre ting. Poenget er at de kan ha et fellesskap og en tilhørighet i lang tid etter at de er ferdig med behandlingen sin. Tyrli Arena er en enhet som ligger i Oslo, som kun driver med oppfølging. Skal si at det hovedtida folk er i Mestnerli i Frankmo-kampen er rundt et år. Et år til halvannet år, litt avhengig av hvor lang tid hver enkelt trenger. Og så flytter veldig mange til Tyrli Arena etterpå. Tyrli Sør er en enhet som først og fremst jobber med barnevernsungdom. Og de driver da både behandling og oppfølging i Skien. Og i samarbeid med de andre enhetene. Så har vi et fagteam, Tyrli fagteam, som har ansvaret for alt inntaksarbeidet vårt, psykologtjenester, veiledning, ja, sånne ting. Vi har egen skole, og så har vi en liten forskningsenhet som både systematiserer en del av de undersøkelsene vi gjør innad, men som også har laget et par rapporter om resultatene i Tyrli. Der håper vi på å gå inn på et større samarbeid nå med Høgskolen på Lillehammer for å kunne nettopp utvikle det med forskning mer. Tyrli startet opp i 1980. Og som det ble sagt, det var mye strid om oppstarten den gangen. Tyrli var det første kollektivet som var bygd opp etter modellen etter Hassela-pedagogikken, som det het, Valstad, og tok imot ungdom som var tvangsplassert. Og det var et hett tema. I dag så tar vi fortsatt imot elever som er på tvang. Det er fra da i 1980, hvor det startet med 6 elever og 7 ansatte, er det i dag 140 elever og 100 ansatte. Og vi tar imot da etter spesialisthelsetjenesten, barnevern, og vi har kommunale plasser.
Målgruppa jenter og gutter, kvinner og menn i alderen 16 år eldre. Rusmiddelmisbruk hovedproblematikken, men vi vet jo selvfølgelig at veldig mange også har mye tilleggsproblematikk i form av psykiske lidelser. Vi har også i alle enhetene elever som bruker ulike typer medisiner. Subutex, metadon, Ritalin, andre annet. Og så det veldig mange som ikke gjør det. Og det har vist seg å være faktisk en ganske ukomplisert blandingsmodell. Si litt om ord og uttrykk. De ordene vi bruker jo viktige, for det sier noe om hvem vi og hva vi står for. Så vi i Tyrli kaller vi de som i behandling hos oss for elever. Hvorfor gjør vi det? Vi kunne ha kalt det klienter eller pasienter, eller som det het før, da het det ungdom. Det var greit så lenge det bare var barnevernsungdom som var elever. Men det ble litt snodig etter hvert å kalle de på 40 for ungdom. Og de som var ledere der var kanskje 25 og ble kalt voksne. Så elev, det å være elev i livets skole, det litt som den metaforen vi bruker. Det veldig mange ting man skal lære seg når man i behandling. Og det gir også uttrykk for ganske sånn aktiv deltagelse, da, som vi tenker viktig. Så sier vi ledergruppe, altså i stedet for personal eller ansatt eller hva annet man måtte, terapeut. Det også fordi at man har ulike roller i forhold til elevene, og i en lederposisjon. Fellesskapet noe av det viktigste i Tyrli. Vi snakker veldig mye om det. Og det viktig, fordi at både at vi kaller det fellesskap, fordi at vi legger så stor vekt på det, og at vi bruker fellesskapet aktivt. Vi kaller det menneskekunnskap, og ikke terapigrupper eller terapi. Og vi bruker utviklingsbegrepet mye, det å være i endring og utvikling, mer enn å motta behandling. Og så det selvfølgelig ikke bare enten eller, og når vi har gått over til å bli spesialisthelsetjeneste, så har vi også måttet tilpasse språket vårt litt. Men vi prøver å holde fast med en del da. Ok, så hva kvalitet? Hva god kvalitet, og hvordan måler kvalitet? Nå har vi jo på en måte fått litt oppskriften da, Gabrielle, og så kan jo jeg se om vi begynner å nærme oss litt på å finne en praksis på det. Vi har et ordtak, gammelt tyreliord, som heter at handling skaper holdning. Det ikke det du sier, men det du gjør som viser oss hvem du Og så når jeg hadde skrevet det, handling skaper holdning, så tenkte jeg, nei, det jo feil. Det jo holdningen vi har som skaper handlingen. Og så måtte jeg gå til Ulf Jansen, sjefen min, og si, du, hvordan var det der egentlig? Det handling som skaper holdning, eller det holdning som skaper handling? Nei, sa han, det handling som skaper holdning. Og så han, ja, det var jo ikke så veldig dialektisk, kanskje. Så derfor så det noe med å ha med at det også det vekselsvirkninger da, mellom de holdningene vi har og det vi tror på og det vi faktisk gjør. Det kanskje det som får oss fremover. Og for meg så tror jeg at det med kvalitet, det handler egentlig mye om vi gjør det vi sier at vi gjør. For ofte så sier vi at vi gjør ting på en god måte. Og spørsmålet om vi gjør det også. I Tyrli så har det alltid vært en veldig sånn klar og uttalt ideologi. Vi har hatt noen uttalte verdier, menneskesyn, mål. Og de veldig, veldig mye Tyrli forandret på de 26 årene vi har drevet. Men akkurat verdiene og menneskesynet, det har vært der siden helt begynnelsen av 80-tallet. Og det tror jeg bra, for det de holdningene, og det den troen da, vi har med oss
inn I det direkte jobbinga med elevene. Og det bra å ha med seg en ideologi som viktig rettesnor I det daglige arbeidet. Det noe med at vi har vanvittig mye makt når vi jobber med behandling av rusmisbrukere. Vi kan sitte på faktisk makt over liv og død I forhold til hvem vi tar inn, hvem vi skriver ut, hvordan vi forholder oss da. Og det skal man ha veldig, veldig stor ydmykhet og respekt overfor. Det en stor oppgave. Og de verdiene vi har, det menneskesynet vi har, kan I hvert fall være med på å hjelpe oss noe da, til å ta de riktige valgene. Så helt kort da, verdiene våre det jeg sa, fellesskap en viktig verdi. Vi tenker at mennesker utvikler seg I samhandling og I fellesskap med andre. Og så det også I fellesskap at de største motsetningene våre kommer. Så hvor skal vi ta størst hensyn til individet eller til fellesskapet? Og det på en måte diskusjonen vi står I nesten daglig. Likeverd, det å at de som kommer til oss skal bli møtt med verdighet og med respekt for den de og den historien de har med seg. Solidaritet, for oss ikke det et utslitt begrep som hadde sine glansdager på 70-årene. Vi tenker at Arnulf Øverland sine ord om at du må ikke tåle så inderlig vel den urett som ikke rammer deg selv, den skal vi ta med oss. Det kloke ord å ha med seg inn I dette feltet. Toleranse. Vi skal forstå og akseptere og prøve å inkludere ulikheter. Og ærlighet. Altså, det vært alltid et slagord I Tyrli. Hva viktigst I Tyrli? Ærlighet. Altså, skal man klare å utvikle seg, så må man også tørre å være ærlig da, og for seg selv og for andre. Og så det også en gammel plakat fra 1985, tror jeg. Det finnes ingen håpløse mennesker, bare håpløse situasjoner. Det fortsatt viktig. Det en viktig ting å ha med seg hver dag, hele tiden, I det vi gjør. Og har vi den med oss høyt oppe, så det en skikkelig god kvalitetssikring. Det handler om at vi har en optimisme, har tro på at folk kan forandre seg. At vi opptatt av å se mulighetene hos mennesker, ikke bare begrensningene. At vi genuint opptatt av mestring og fremgang, og ikke bare av tilbakeskritt og feilskritt. Og det sånn om vi sier, glasset halvfullt, eller det halvtomt? Det fint å se at det halvfullt. Ok, møte med elevene. I Tyrli så har vi også da I tillegg til verdier, menneskesyn, mål, noe vi kaller viktige prinsipper for godt endringsarbeid. Og det mange. Jeg skal ikke tale de nå, men jeg bare tenkte jeg kunne si litt grann om noen av de. Og det ene nettopp det møte med elevene. Altså hvordan vi kan lage møte med elevene til et godt møte, hvor vi kan møte elevene med varme og respekt, sånn at de føler seg velkomne og verdifulle. Og det handler om å by på seg selv, og ha en nærhet til det man gjør. Tid og takhøyde. Det viktig når man skal jobbe med rusmisbrukere. Det å tåle at folk ulike, at man trenger ulik lang tid. Det finnes sjelden enkle løsninger på omfattende og kompliserte problemer. Det å ha med seg den erkjennelsen. Det å skape nære og trygge forhold til mennesker, som at mange skuffelser I livet tar tid. Og man må få tid til å prøve og tid til å feile. Det ligger mye god læring I å feile. Men man kan ikke da bli skrevet ut av et behandlingstiltak av akkurat samme grunn som man har kommet inn.
Så det må være takhøyde for å gå litt I skrittene. Og da det jo selvfølgelig også det som kjempestor utfordring, å skape rom I fellesskapene som tar høyde for individuelle forskjeller, og at elevene blir behandlet ulikt. Ja, som jeg sa, det står vi. Og ha erkjennelsen av at det å forandre seg, og det å gå inn I et så omfattende behandlingsopplegg som tydelig det en vanvittig krevende prosess. Sosial samhandling. Igjen tenker vi at det viktigste redskapet og den viktigste kvalitetssikringen vi har I arbeidet med elevene samhandlingen mellom elever og ledere. Vi har arbeidslag hvor vi jobber sammen. Vi vasker gulvet sammen. Vi drar på reiser sammen. Vi spiser sammen. Sitter I samtalegrupper sammen. Altså de som noe av liksom ideen fra gamle kollektivet da, om storfamilien henger fortsatt ved. Vi driver enhetene våre som kollektiv. Og noe av det viktigste med det jo at elevene får mulighet til å lære seg å omgås folk. Det stort sett det alle sliter med uansett. Det å forholde seg til andre mennesker. Og det lager vi naturlige samhandlingsarenaer for å trene på. Positive relasjoner, ja, vi sier jo at for å klare å gå inn I en endringsprosess, så må man gjøre det I relasjon til andre. Så sånn sett henger det sammen med at man må ha samhandlingsarenaer for å skape relasjoner. Og vi tenker at man må få lov til å tørre å vise seg da, som den man med alle sine styrker og alle sine sårbarheter. Så det tilbake til en helhetlig et helhetlig behandlingstilbud. Helhet og kvalitet var overskriftene for dagen, så jeg. Og det passer oss veldig godt. Vi tenker at det må være en helhet I de behandlingstilbudene vi gir. Og man må klare å forholde seg til flere områder samtidig. For det første så har alle som kommer til Tyrli et felles problem, og det avhengighet. Avhengighet først og fremst til rusmidler. Og hvis man ikke skjønner det og tar den avhengigheten på alvor, så klarer vi heller ikke å gi noe god hjelp. Det en kraft og en dynamikk I den avhengigheten som man må jobbe med. Og for de aller fleste så handler det om at de må jobbe med det resten av livet. Så må vi se på den psykiske og fysiske helsa til hver enkelt elev. Som et viktig, og som selvfølgelig med rusreformen har kommet tydeligere og tydeligere inn. Det bra. Men vi må allikevel, selv om helseperspektivet har kommet sterkere, så må vi allikevel ha med oss det som handler om sosiale ferdigheter eller det sosialfaglige. Og det sosialfaglige, det kan handle om så enkelt som å lære seg å stå opp om morgenen, lære seg å vaske, lære å stå ut en arbeidsdag, altså de helt egentlig, kanskje enkle tingene, men som kan være fryktelig vanskelig hvis man begynte å ruse seg som 12-åring og aldri har liksom lært de tingene. Det handler også om familie, nettverk, egne barn. Ja. Et stort område det også. Og vi jo litt akkurat I disse dager litt engstelige for at hele den delen skal forsvinne litt bort da. Så vi ja, det kjempeviktig å holde fast ved det også. Samtidig som det helt klart at det at vi har mer fokus på at utredning, behandling, medisinering av både fysiske og psykiske plager, mer fokus på kropp og ernæring. Altså vi så jo, vi gjorde en sånn større undersøkelse I Tyrli om elevenes psykiske helse.
Og så så vi at det veldig mange av jentene har spiseproblematikk, spiseforstyrrelser, tilsvarende et nivå som at de hadde blitt lagt inn på spesialavdelingen på Modum Bad, hvis de, ja, ikke sant? Sånn at det er mange som sliter mye med mange ting. Og det handler om å lære å leve med sin historie. Sånn at det et sammensatt behandlingstilbud, kjempeviktig. Og så litt om å måle kvalitet. Nå fikk vi jo noen gode ideer på det I stad. Vi har prøvd å gjøre noe med det, med å tydeliggjøre litt hvordan skal vi måle kvalitet, og hvordan skal vi sikre at vi opprettholder en god kvalitet. Så jeg kan bare vise litt av det. I Tyrili så består kvalitetskontrollen da av intern revisjon av systemdokumentasjonen. Og det som I Tyrili systemdokumentasjon, det beskrivelsene av hva vi gjør. Det der vi sier hva vi gjør. Det en virksomhetsplan, det beredskapsplaner, rutinehåndbok, håndbok for administrasjon og ledelse, HMS, datasikkerhet. Der vi liksom skriver ned alle rutinene og alt sånt. Så det en kontinuerlig avvikshåndtering, hvor vi faktisk prøver å notere oss da, når vi gjør feil eller når vi glepper på de rutinene vi har. Så har vi valgt ut noen kvalitetsindikatorer, som jeg kan komme litt tilbake til, som vi tenker nyttig for oss. Så har vi fornøydhetsmålinger for elevene, hvor alle elevene tydelig fyller ut skjema to ganger I året, med alt, sånn, alt fra hvordan blir du møtt og forstått, til hvordan maten, til, ja, det masse spørsmål da. Og de kjempenyttige målinger, for at vi får jo da veldig sånn direkte tilbakemeldinger, og vi kan sette inn tiltak og prøve å bli bedre på der elevene misfornøyde. Og vi gjør det samme I forhold til medarbeidere, med egentlig mange av de samme spørsmålene. Og så det et kvalitetsutvalg da, som liksom består både av elever og ledere som ser på, skal jobbe med dette. Og så det litt sånn, dette altså, vi ikke sånn, vi helt I startgropa på det da, så jeg kan ikke liksom skryte og si at dette har vi hatt I tre år og sånn. Vi har kommet så langt. Men de kvalitetsindikatorene vi har, tenker nyttige for oss da, det jo å se på varigheten av behandling. Ja, for vår erfaring også at de elevene som lenge I behandling, det de som klarer seg best etterpå. Og så handler det selvfølgelig om at man får lov til å være så lenge som man har behov for å være. Det jo poenget. Men vi har hatt en periode I Tyrili nå, hvor vi for to år siden la om arbeidsrammene våre, eller turnusen vår. Og vi så at som vi tenker I hvert fall da, at tilbudet til elevene gjennom det ble veldig mye dårligere, og tid I behandling gikk ned. Vi hadde mange flere som avsluttet behandlingen sin før det var gått ett år. Så nå har vi gjort om på de arbeidsrammene igjen, og det blir veldig spennende å se nå de neste årene om det kommer opp igjen. For jeg tenker det handler om trivsel, det handler om tid og takhøyde, det handler om man klarer å skape gode nok relasjoner til at elevene holder ut I å være I behandling. Så har vi utviklingsplaner som et viktig mål, at alle elever I Tyrili, mange har det I dag, men fortsatt så glepper det for noen. Og det vi kaller utviklingsplaner, det I Tyrili, det basert på individuell plan og tiltaksplan. Så det kom på en måte først da. Og det handler om å sette seg helt konkrete målsetninger og beskrive hvordan man skal nå det, og en evaluering. Cirka hver tredje måned lager elevene nye utviklingsplaner. Så det prosentandel avsluttet behandling I Tyrili etter gjensidig avtale mellom Tyrili og eleven. For at vi tenker det også viktig, at man avslutter på en ålreit måte.
Og så det prosentandel dropout, som en dårlig måte å avslutte på, som vi håper skal være lavest mulig. Og så det med epikrisetid. Det jo, har jo i lang tid vært en fremmed verden for oss å skrive epikriser. Vi har laget lange, omfattende avslutningsrapporter, hvis vi har gjort det i det hele tatt. Og de har ofte kommet sent. Sånn at for oss så det en helt klar målsetning og et stort forbedringspotensiale å klare å lage gode epikriser som vi sender fra oss innen 7 dager. Og så jo økonomi, fordi at vi en privat stiftelse og helt avhengig av at enhetene holder budsjettene sine og sånn, så økonomi også en viktig indikator. Det har skjedd mange store forandringer da, med rusreformen. Og for tydelig da, fra å være et ganske sånn rent sosialfaglig tilbud til å nå bli en del av spesialisthelsetjenesten, så har vi måttet snu om på en del. Og vi spør oss jo om rusreformen en kvalitetsreform eller kun en forvaltningsreform. Det skaper, om den har vært med da, på å skape mer helhetlig behandlingstilbud, eller kun flere hvite frakker og flere piller. Og vi, det ikke noe enkelt svar på det, altså, det har nok flere sider i seg. Men Legeforeningen lagde i den rapporten sin på helsa løse som forslag til bemanningsplan da, for langtidsbehandling. Og for 120 elever i langtidsbehandling da, så tenkte de at da skulle det være 6 psykiatere, 12-24 psykologer, 72 sykepleiere og så 12 sosionomer da. Og da... Hva var det i dag da? Vi? Det kan vi snakke om en annen gang. Neida. Vi har en psykiater i 20% stilling, og han har vi akkurat fått. Og så har vi 4 psykologer, og 5-6 sykepleiere, og en haug med barnevernspedagoger, og noen sosionomer og lærere. For det poenget vårt da. Vi trenger flere leger i Tyrli, og vi trenger liksom å få opp det helsefaglige mer. Vi har akkurat ansatt 2 nye psykologer, og vi må sikre at vi har sykepleiere som dekker opp i hver enhet i forhold til all medisinering og sånn. Så det helt riktig, men vi trenger også barnevernspedagoger og vernepleiere og hundekjørere og lærere og snekkere og sosiologer og bilmekanikere og fotballtrenere. Sånn at det på en måte noe med skal man skape helhet da, så trenger man også helhetlig ansatte, holdt jeg på å si. Men så derfor så helt klart de positive sidene med rusreformen, tenker vi det at misbrukere har fått pasientrettigheter. Det et kjempestort framskritt. Det at det skal være en individuell plan. Vi også må bare bli mye flinkere til å stille krav til de som henviser til oss om at det skal ligge med en individuell plan når de kommer til oss. Det veldig bra å få et større fokus på psykisk og fysisk helse, og at de kan få hjelp til den type problematikk samtidig som det i Tyrli. Og det bra med større tverrfaglighet i form av flere leger og psykologer og sykepleiere vil jobbe med rusmisbrukere. Og kvalitet i behandlingstilbudet til rusmisbrukere krever først og fremst et helhetlig behandlingstilbud som retter seg mot avhengigheten, sosiale ferdigheter og psykisk og fysisk helse, og at vi har tverrfaglig sammensatt personale. Og når vi jobber med sammensatte og kompliserte problemer, må vi klare av flere tanker i hodet på en gang og gjøre flere ting samtidig. Og det egentlig det jeg hadde å si. Takk!